Sånn, hallo alle sammen, og velkommen til en ny vlogg på min kanal. Som du ser nå, så sitter jeg i en bil, altså. Og det er tidlig på morgenen, klokka er nå 04:56, og jeg er på vei til Drammen togstasjon for å ta tog til Gardermoen, fordi jeg nå skal til Ålesund. Så da går flyet mitt tidlig, og det her er egentlig bare veldig, veldig styrt. Shoutout til mamma for å kjøre meg. Det var ikke så jævlig. Det var veldig naturlig da. Ja. Da er vi i Ålesund, dere. Ok, hallo dere. Nå har vi kommet oss frem til Ålesund. Oh my lord. Her er det båtfestival. Her er det festival og til og med, altså, sånn hopperslott og hele greiene. Det er et heidundrende opplegg, det er det. Men etterpå så skal vi på fjelltur. Nå skal vi inn i Boder. Å, helvete. Nei, det er sånn det jo. Hvorfor ikke? Nei, fordi jeg... Du vet, det er Tivoli. For faen. Vet du hva? Jeg dør. Hadde ikke penger til å bli med, vet du. Du liker salt, du. Yes. Jeg tror det. Hva gjør vi nå da? Nå står vi utenfor Moa kjøpsenter. Kjøpsenter. Nå har vi egentlig bare vært og stura rundt. Gått rundt i byen og ikke gjort en dritt. Vi har jo også fått dritmye kjeft på bussen for å vlogge på bussen. Vi var litt der ved en frøken vi også. Nå har vi ankommet hos Birgit. Og AX-kabelen ble trukket inn i støvsugeren. Det var litt dripp, men den funker. Vi satser, vi krysser fingrene. For at den fungerer. Innkjøpsvideoen. Blomkål, spist potetgull, tom Fanta og potetgull igjen, chats og et drikt kornglass. Whole package of potato gold. And this is also brand new. This is very special. And this is my sunglasses. It's the reason why they are in this living room. Because I don't use them. Because... this is the reason. I look like a fucking flamingo and I don't like it. And I'm also here with a Fanta Exotic. Kan vi se om det er klippet? Og filmer du. Hva gjør vi nå, Birgitte? Spiser vi lapskaus. Brun bokse lapskaus. Med flatt bra. Det er bare svart. Jeg synes lapskaus smaker så lite hvis ikke man har satt på det. Nå har Birgitte stikket på bensinstasjonen for å fylle bensin på skuteren sin. Og nå sitter jeg her i Birgitte sitt hus alene og venter på henne. Jeg må egentlig gre håret mitt, fordi som dere ser, vi sovna i sted. Vi sov litt i sted. Sånn var nå en gang det. Har vi altså kommet frem, og håret mitt, my hair is a fucking mess. Så da har vi vært og sett på solen en gang igjen, og filmet den. Jævlig romantisk. Og nå så skal vi inn og gjøre, fy faen dette håret. Ja, vi var også en tur på Mutta, kjøpte litt greier. God morgen! Fy faen og lyst, og fy faen og støkt.
I dag er det lørdag, og nå er klokka 2:30 eller noe sånt. Og Birgitte har akkurat våkna, og nå skal vi lage lapskaus til frokost. Vi er så jævlige mennesker. Jeg burde kanskje egentlig hatt den mikrofonen da. Birgitte stakk fra meg i går. Fuckings klokka, hvor mye var klokka? 1:30? Lite visste jeg at jeg kom til å være der til klokka 5. Fy faen. Så jeg sovna på sofaen. Har du lagret den videoen? Den er din Instagram. Ja? Ok, da må du sende den til meg. Jeg lå på sofaen, ante fred og ingen fare. Og så kommer... Det kom mange ganger til det bare, Sara, du bare... Jeg sov. Og jeg bare, hun sover. Nei, hun kom, vet du. Jeg ante fred og ingen fuckings fare. Så kommer jævla Birgitte og bare... Rett opp i trynet mitt. Det var så jævlig det. Så hva innebærer denne dagen? Som cirka ingenting. Vi skal party. Ja. I kvelden. Du er jo svarting, så er det bra. Vet du hva er det her? Jeg vet aldri hva jeg skal si i begynnelsen av vlogget og sånn. Nå sitter vi her, frøknene. Frøknene. Og spiser lapskaus. For andre dag på rad. Dette er frokosten vår. Klokka er... 5:33. Klokka er 5:30. Vi får besøk om to timer. Nei, halvannen time. Vi har faktisk ikke rydda her. Det er ikke rydda. Jeg må dusje. Begge må sminke oss. Jeg må bort hente Aurora. Jeg skal krølle hår. Jeg kan ikke krølle håret mitt. Jeg bruker en time på å krølle håret mitt. God morgen alle sammen. Og velkommen til en ny dag i mitt liv. I dag så skal jeg hjem fra Ålesund. Så nå sitter Birgitte og sminker seg for harde livet. Mens jeg sitter og chiller. Vi våkna faktisk ganske sent i dag også. Eller jeg våkna klokka 12, men jeg sovna igjen. Og så våkna vi plutselig da klokka 1 eller noe sånt nå. Det er faktisk jævlig kjipt. Vi har sovet så lenge hver dag. Den ene dagen så våkna vi 2:30. Og her er sånn, by the way, utsikten. Fordi det tenker jeg er jævlig interessant. Her har du fjellene i Ålesund. Og terrassen til Birgit. Og der er det en båt. Ja, jeg driter i det fokuset. Nå er i hvert fall klokka 2:05, og vi blir hentet om 25 minutter. For da skal vi kjøre til, hvordan er det du sier det? Moa. Vi skal til kjøpesenteret i Ålesund. Ja, fordi jeg skal ta buss til, hva er det for? Vigra? Vigra Airport. Er det noe du har lyst til å si til resten av folket? Ja. Fy faen, hele tiden. Å, fy faen, en follower på Instagram. Hvordan skal jeg leve med meg selv? Herregud. Jeg har funnet at det er så sykt ekstra. Nå som jeg er på tur. Jeg har tatt med meg to kofferter. Vent da. Jeg har tatt med meg to små kofferter. I stedet for å ta med meg en litt større. Really? Nå skal Sara dra fra Ålesund. Åleby. Ålesundby. Jeg hadde ikke noe mer å si om det. Snakes. Så sitter jeg på badet, fordi her er det et toalett, og her er det en vask som du ikke kan se, men jeg sitter på badet, og jeg er hjemme igjen. Nå så tenkte jeg egentlig bare å avslutte den vloggen her, rett og slett fordi jeg har ikke tenkt å lage noe mer vlogg nå. Jeg skal snart begynne å spille inn en pakk med meg video til Island, og så skal jeg filme tre forsvinningssaker, fordi jeg skal være borte, og jeg vet ikke nå, jeg får ikke filmet de på Island, men jeg skal vlogge veldig mye på Island. Det kommer veldig mye vlogs fremover. Ja. Men det ser ut som at jeg liker det, så jeg setter veldig stor pris på det. Nå tenkte jeg egentlig bare å ta en dusj og sette meg ned og planlegge litt videoer. Hovedsakelig da forsvinningsvideoene, fordi de må jeg filme i løpet av de nærmeste dagene og redigere de og liksom bare sånn at jeg har de, sånn at de kan bare lastes opp på fredagene. Jeg ser forresten at det er flere av dere som har spurt om jeg kan laste opp forsvinningssaker og sånt. 2 ganger i uka, eller 3 ganger i uka, som flere av dere har etterspurt. Og foreløpig så kan jeg ikke det. Det krever så sinnssykt mye planlegging til en sånn video.
Man må undersøke ting slik at man ikke sier noe feil, så det er lurt å undersøke med flere kilder og sånn, ikke sant? Så dessverre, men kanskje i fremtiden, jeg vet ikke, vi får egentlig bare se. Men hovedsakelig sånn videoplanene mine ser ut nå, så har jeg liksom fredag rett fast til liksom fredagskrim. Jeg tror jeg skal kalle serien Forsvinningsfredag. What you think? Det er kanskje det forslaget jeg har fått flest ganger. I hvert fall det jeg skulle frem til var at planene mine for videoene fremover nå ser ut til at jeg har fredager som er fast til den spalten, og så har jeg bare resten av uka til å laste opp for eksempel vlogs og sorry. At jeg har resten av uka til å da legge ut andre videoer, som gjerne da er humorvideoer eller vlogs eller whatever. Jeg tar de andre videoene i uka litt mer sånn som jeg vil, men hvertfall nå som det er ferie og sånn, så kan jeg love deg at det kommer hvertfall 2-3 videoer i uka. Jeg lager videoer hele tiden, nettopp fordi jeg digger å gjøre det, så det er liksom null stress. Jeg gleder meg egentlig til å se fortsettelsen, og vi vokser jo så sykt fort på abonnenter nå, altså nå har jeg 16.856 følgere når jeg lager den videoen her, eller når jeg spiller inn det her. Jeg digger dere, men jeg håper i hvert fall at du likte den vloggen her. Gi meg en tommel opp dersom du vil ha flere vlogs på kanalen. Det kommer nok uansett, jeg skal i hvert fall vlogge fra Island, men sånn som det her var bare en sånn på en måte travel diary av hele Ålesund-turen. Mens de andre kommer nok til å bli heller kanskje 2 ukers vlogger eller litt sånt nå. Gi meg litt feedback. Hvordan vlogger vil dere jeg skal lage på Island? Jeg skal være der i 13 dager, tror jeg. Så bare gi meg litt feedback på hva slags videoer dere vil, eller hva slags vlogs dere vil ha. Eventuelt om dere vil ha noen spesifikke videoer fra Island, så skal jeg prøve å få til det. Men utenom det snakkes vi i hvert fall veldig, veldig snart med en helt ny video. Det kommer, som sagt, video på fredag. Kanskje en video før det også. I don't know. Uansett, vi snakkes i min neste video. Ha det bra!